Dagens trening. Brødskjæring. Før så brukte jeg brødskjæreren oppe i butikken. Ta med brød hjem. Gjerne litt sløv kniv. Og så kjører jeg hele... Jeg jobber med hele kroppen, som jeg sier. Kommer du gjennom skorpa, så er mye gjort. Sånn. Det var E-skive. Hvis du har tatt tre sånne skiver, så har du gjort dagens økt. Vent til sommer, da. Kommer jeg til å gå ut på bodyholmen, som gutta hadde kallet det. Jeg går ikke på treningssenter, jeg. Jeg skjærer brød. Da kommer du til å lure, tenker jeg. Rune, båt igjen.